Nesten en tredel av norske klimagassutslipp kommer fra transport. Veitrafikken den klart største utslippskilden. Derfor vil regjeringen se flere av disse, disse og disse. Mange flere. I 2025 skal alle nye biler være utslippsfrie. Da må det også være lademuligheter, også i grisgrendte strøk. Vi ser jo at i Norge så bygges det ut mye ladeinfrastruktur, særlig langs de store hovedferdselsårene. Når det kommer litt i grisgrendte strøk, som vi er her i Sigdal, så er det klart at det er ikke et kundegrunnlag for å bygge det ut kommersielt. Og da må lokale aktører som e-verk, som kommuner, som lokalt næringsliv ta et ansvar for å få det bygget ut. I hyttekommunen Sigdal har Midtkraft bygget to hurtigladestasjoner til glede for både innbyggere og hytteeiere. For å få etablert disse ladestasjonene så har det vært avgjørende viktig å ha godt samarbeid med både lokale næringslivet i Prestfoss og Egedal, og ikke minst med Sigdal kommune. Og kommunen har selvsagt søkt av de offentlige støttemidlene som er mulig, så vi har mottatt 400 000 totalt fra Enova. For klimaarbeidet til kommunen så er det også selvfølgelig veldig viktig. Vi ønsker jo at flere skal ta i bruk elbil. Vi ser jo også helt konkret at ganske mange av de som har hytte på fjellet benytter seg av elbil. Det at vi nå har fått ladestasjon her, det gjør at elbilen, også da den litt eldre utgaven, kan brukes til hytta. Det at vi har fått en elbilladestasjon her i nærheten av vår butikk er bare helt supert. Det gjør det mer attraktivt å stoppe her. Vi vil få en jevnere kundestrøm av folk som skal på fjellet med elbil. Rekkeviddeangst, det er vel noe som mange elbileiere har følt på. Det slipper jo selvsagt når det er hurtigladestasjoner i nærområdet. Når det gjelder videreutvikling i forhold til ladestasjoner, tror jeg det er kjempeviktig å ha lokale aktører. Vi ser betydningen av å ha nærhet til brukerne, og vi har hatt gode resultater med å samarbeide med Midtkraft om utbygging av ladestasjoner. Når vi etablerte disse ladestasjonene, så var det helt klart det var ikke lønnsomheten som var det viktige. Det var å få en infrastruktur på plass i Sigdal som var det avgjørende. Vi har eiere som ønsker at Midtkraft skal bidra til utbygging av infrastruktur, ikke bare strømnett, men også ladestasjoner og etter hvert også enda mer på bredbånd.